gerade drei Kegel, wie es ums Düsenbrot Hankensrecke. So, dann fahre ich so ran, also dann Mengen, das war es ja. Der tut 3 Liter rein, da ist die Gräuber. Men det står jo ganske høyt, 2-3 liter, og det er ganske mye trykk også. Ja. Men jeg har ikke lyst til å skrø ned tanken og uten ordentlige muligheter for å vaske den. Minst forstyrrelser og kan holde jevnast fart.